Den var solgt ny i Norge i 15. mars i 56. Det er bil nummer 638 og 120 000 som er laget, så det er en tidlig modell. Jeg heter Kjell Ivar Haltvik. Bilen vi skal se på i dag, det er en MGA 1956 modell. Frua på en vårmønstring i Trondheim, der jeg hadde sett meg ut en sportsbil som jeg tenkte jeg skulle kjøpe, som var ganske rimelig. Og så spurte jeg henne liksom, hva slags bil kunne du tenke deg? Og da var jeg en sånn en. Ja, men den bilen der da? Nei, det var en sånn en. Så da sa jeg seg selv, da måtte vi jo kjøpe en sånn en da. Så jeg kjøpte en som så ganske bra ut på bilder. Men han sa det var noen som har prøvd å sette inn V8 til den, så det var manglet noen karosserideler fremme inn. Og det så ikke jeg på noe sånne problem, for jeg skulle jo bare restaurere den, så det... Jeg måtte skifte ut det nederst 35 cm på hele bilen, rammer, vanger, skjermer, alt i hop, og så manglet innerskjermene frem. Og så fant jeg ut at før jeg begynner så skal jeg sandblåse den, for å komme inn på skallet, selv om den så bra ut. Og når jeg leverte den, så brukte vi hjullasteren på å kjøre den inn på sandblåsingen, og så bar jeg den ut og leien, for da våg den ikke mer enn jeg to løftet den og bar den ut. Og innredningen manglet, så den måtte jeg kjøpe ny. Ellers har jeg prøvd å beholde mest mulig av de delene som var der da. Motor var ikke med retten, så der fikk jeg til en litt større motor enn det som hører til bilen. Så jeg fikk til en MGB-motor som er trelagret. Det er det første som har 3 lager og så turtelleruttak. For den passer så å si rett inn, de ser nesten likens ut utvendig. Så boret jeg den til 2004 kubikk. Og så fikk jeg noe trimutstyr fra MGB, da, så den går ganske bra. Den sitter på standard MGA girkassen og har MGA 1500 bakakselen, så den er ganske lokk-gira. Jeg bruker 3000 omdreininger på 80-90. Det er siste karosseriet som har nedsvengt hofta, så den har litt sånn linjer som går ned mot bakhjulet og så over bakhjulet, sånn, så den er beregnet på handa oppe her, og det er den siste som jeg synes har virkelig fine linjer, og den er helt herlig å kjøre. Det er den siste som har sportsbilfasong, og det er det siste karosseriet som har litt sånn gammelbilpreg da. British Motor Company måtte vente 1 år med å lansere MGA på grunn av lanseringen av Austin Healey, og at de var litt for like. De skulle konkurrere mer på det amerikanske markedet. Og karosserifasongen, og det gjorde at de slo veldig godt an, for han er jo litt fin å se på. Veldig gode kjøreegenskaper. Enkel bil. Det er ikke noe ekstra, det er kjøringen, det er enkelheten, og det tror jeg fenger mange. Interiørmessig er MGA-en ganske enkel. Det er stor speedometer og stor turteller. Det er det hovedfokuset. 2 skinnseter. Ikke noe mer ekstra. Han har racingbrekk, så at du tar brekket opp, så må du trykke inn knappen for å få det til å stå. Så du kan ta en sånn kjapp sånn en. Jeg har restaurert bilen så at den skal være mest mulig original å se på utvendig. Så den har litt oppgradert felger. Den har 68 eiker i stedet for 48. Den har diagonaldekk med kvitsid, for at det hadde den på brosjyren, og jeg synes det er veldig fint. Veldig lettkjørt. Han sier ifra. Vi har brukt den som lærebil når at ungene skal lære seg å kjøre. For at kløtsj og gir og sånt det kan være litt vanskelig på nyere biler når at det er så stilt. Det er en sier ifra. Han brummer hvis at du ikke gjør det rett, og hvis at du er for brå, så spør han. Han kveles ikke, men han spør det, så da oppdager han. Sånn skulle ikke jeg gjøre.
Så han har gått som kjøretreningsbil til 2 stykker nå. De storkoser seg. Vi skal ha den bilen så lenge at jeg er i stand til å kjøre den i hvert fall. Jeg er den største som kan kjøre den bilen på grunn av fotlengde og få fotene på rett side av pedalene og rattet og størrelse. Ungene liker den veldig godt. Kjerringa har begynt å kjøre den og synes den er stas, for han er så enkelt, du bare starter og fer. Så jeg regner med han blir i familien, ja.